Det korona, og det krevende tider i samfunnet. Det betyr jo at det krevende tider her på NHH også. På NHH har vi alltid fulgt helsemyndighetenes føringer en til en, og det vil vi selvfølgelig fortsette med. Det betyr jo at nå, når myndighetene sier at vi må stenge campus, så skjer det. NHH campus stenges. Hensyn nummer en er selvfølgelig liv og helse. Gitt det, så er hensyn nummer to at vi skal gjøre alt som er mulig, og det er ganske mye da, for at alle deres studenter skal få fullføre semesterne på en best mulig måte. Det betyr nettundervisning, det betyr filming. Filming er en bra ting. Det betyr at dere kan dra hjem, følge med på nettet og få et godt utbytte av samtlige kurs dere har. Og dere får hjemmeeksamen til slutt. Det er flere grunner til at dette kommer til å gå bra. Vi har de beste tekniske løsningene til dette, og vi har en stab på NHH hvor alle som en er ivrige til å bidra til at dette her faktisk blir veldig bra. Så det er dramatiske tider, men sammen så skal dette gå ganske så bra.